하고 샵대 안 넘으면 더더랭이야. 트레마다 샵대 있는 따도바 컨트롤 쉬프트 세미콜론 알리 노. Den vil også gi klokkeslett hvis det er formatert for det, og det gjør det på der. Flere tallformat, dato og blar nedover til de finner datoformat med klokke på. Den siste er lik i dag. Så er det antall år mellom to datoer. Er lik årdel, startdatoen, semikolon. Sluttdato, for eksempel nå, og basis 1. For å finne hvor mange dager det er, så tar vi lik dag minus den datoen. Dagens årstall, det er lik år, og så kan vi enten skrive i dag, eller vi kan velge en dato vi har. Og så har vi en lik ukedag. Og den gir oss hvilken dag det er i uka. Og her velger vi basis 2, eller returtype 2. Det er en mandag og 7 søndag. For på 1 så er 1 søndag og 7 lørdag, og 3 så er 0 mandag og 6 søndag. Jeg kan også finne ut hvor mange eller hvor dato det er om et antall arbeidsdager. For eksempel hvis du har bestilt noe, så står det at det kommer om 8 til 10 arbeidsdager. Så da begynner vi med i dag som startdato. Og så skriver jeg antall dager. Så hvis jeg har 10 arbeidsdager, så er det den 29. Så kan vi også finne ut hvor mange arbeidsdager det er i løpet av de neste 30 dagene. Den bruker vi nettarbeidsdager, startdato i dag, sluttdatoen i dag pluss 30. Og hvilken dato det er om 3 dager, det er lik i dag pluss 3. Det samme som vi fant 30 dager, altså i dag pluss 30 i formelen over. Så har vi hvor mange døgn det er mellom to datoer, og da er det eller tidspunkt. Da er det bare å ta det siste tidspunktet minus det første. Og hvis vi skal finne antall timer, så tar vi den gange 24, siden det er 24 timer i døgnet. Og så finner vi hvor mange hele timer det består av. Det er 6. Og på minutt så finner vi hvor mange minutt det er utover de 6 timene. Altså vi får ikke totale minutt, men minutterne som er igjen etter de 6 timene er tatt bort. Og sekund. Det er jo da hvis det er noen sekunder utover de 6 timene og 20 minutter, og det er det ikke. Men hvis jeg endrer klokkeslettet her til 1 sekund over 9, så ser jeg at det blir 6 timer, 19 minutter og 59 sekunder. Jeg kan også få det der tilbake til det desimaltallet 0,26. Det er lik tid. Der står det time. Semikolon minutt, og semikolon sekund. Og da er vi tilbake til 0,26. Og hvis jeg da utvider desimalene, så ser vi at det er samme tida.